Har du gitt opp? Ja. Hæ? Jeg er sliten, du. Vil du hjem? Nei. Det går bra. Nei, jeg vil ha mat. Hallo. Har du gjort noe med bilen, eller er den helt original? Nei, han nesten ikke original i dag. Er ikke det? Kanskje? Må prøve å få det til.